Lel Corona stream, ass. Ja, oi. Yep, episode 2, let's go. Oh man, sjekk den stolen. Wow. Skal vi gå ned her, eller skal vi gå inn her? Would sit again. Would sit again. 10 out of 10, would sit again. Så det kanskje skjer det, egentlig. Hva? Ja. Skjønner. Ring the bell, cause it's corona time. Jeg kan høre at Adrian irriterer seg over de små, grå hjørnene som igjen i alle rommene. Å, ja, ja. Du hører at den irriterer seg, ja. Jeg hører det borti hit, liksom. For helt flens av å se på reportet. Scott. Corona road, take me home. To the place I belong. COVID-19. Smittebærer. Ha deg hjem. Kom aldri ut igjen. Ah. Enn at Åge var bekymret for at Doom Eternal ikke skulle ha nok metal, da. Kom an! Det hadde jo fort kunnet ha blitt masse synthwave, plutselig. Ja, men... trends. Ja. Jeg tror ikke han følger trends, han Mick Gordon, altså. Nei. Ja, han var jævlig nervøs for å ha så mye... metal i originalen, liksom. Han skulle jo egentlig ikke ha noe gitar. Nei. Jeg fikk jo beskjed om no metal uten, ja. Ja. Han skulle ikke ha metal i soundtracket. Første død. Disease mama. Ja, jeg valgte Ultra Nightmare, kjente jeg slite litt, ja. Det er ganske rusten. Det der er min favorittting, at du måtte bare stappe hodet ned i skuldrene. Ja, det er nydelig. Dusch. This is mama, take me home, quarantine. Nå driver jeg med å synge chatten her. Ah, beautiful. Så der venter jeg på siste setningen, men den kom aldri, så jeg måtte bare gjøre den ferdig for den. Ja. Nå mer her. Laget bjella faktisk pling-lydene når du skjøter på den? Ja, ja. Den har en sånn bong-lyd. Nå tipper ligger han lyd. Skytt på den en gang til. Klong! Hva du sier? Må ikke dø nå, Rasmus. Du gjør jo å sitere chatten. Nei. Hva? Au. Hvor vanskelig skal du spille på, forresten? Ultra Nightmare. Det er sånn høyeste tilgjengelig fra start, da? Nest høyeste, tror jeg. Nest høyeste. Back. Jeg sitter bare og headbanger til soundtracket. Ja. Det høres ut som et bra liv. Det er ganske digg. Ups. Wow. Åh, fuck. Shit. Ja, det er jo... Men nå scroll i chatten av seg selv, da. Åh, fy faen. Jeg vet. Chatten som slutter å scrolle, ass. Bare å belegge seg på skitprat. Har BL3 nå. Har lukket BL3. Borderlands 3, I guess. Borderlands 3, ja. Og det som er super bias med chatten som ikke scroller, at når den først har sluttet å scrolle, så bare... Soker. Hjelper ikke. Han jobber bjørn her, eller? Men resten har ikke to ekstra knapper inn. Ja, de foreløpig så hjelper dem ikke, nei. De må få den tiden til å sette seg. Der, den der, jeg elsker den. Det var litt delay, ass. Det var litt delay, men jeg elsker at lyden er der i det minste, da. Skred. Get good. Jeg skur av chattene. Du kan ikke bare blokke Åge. Ja. Det går an, ja. Det går faktisk an. Det er en ganske god idé. Nå kom det en link. Men det er dumt, for det kan ikke vi lese. Eller ikke? Nei. Links er ikke noe... Tror egentlig ikke vi
gidder helt at å sjekke hva det var for noe. Nei, det er opp til deg, Adrian. Du sitter her med telefonen din, så du kan sjekke hvis du vil, men... Jeg vet ikke om jeg får opp det som har vært i chatten hittil, eller så. Det kanskje. Vi skulle jo satt på sånn, med en gang de deler links, så blir de bannet automatisk. Mm. Det går an. Det går an, ja. Jeg fant en sekret. Du fant en sekret? En sekret? Åja, sekret. Ah, ja, ja, ja. Bare kose deg så mye når jeg satt og spilte riffer. Mm. Det er sånn chill og digg riff samtidig. Nei, jeg får ikke til å se hva som ble postet, fordi det var i Twitch, og Twitch-chat får ikke til å se history bakover på. Åja, da så. Det er mye å dra frem motorsager her, altså. Nå er fader Rasmus begynner å bli streng her. Mm-hmm. Ja, by the way, mature stream. In case det var usikkert. Ja. Jeg tror vi har satt på det, hadde vi. Vi har satt på sånn Not For Kids på YouTube, hvertfall. Ja, jeg tror jeg har satt på det på Twitch, for det sto ikke på fra før, før jeg begynte å tukle inn på det, tror jeg. Jeg var sånn, kan være kjekt å ha på. Jeg kan ikke. Jeg kan ikke Twitch, altså. More like immature stream. Bage sier at du gjorde det på Twitch, så you have done it, Adrian. Ja. By the way, Adrian, vet du at det er en sang i, på første Doom-spillet som heter Demons in Adrians Pen? Ja. This is right. Har du hennes hus? Ja da. Demonhus, tror jeg det heter. Det er jo demoner der. Men... Er Adrian en karakter i Doom-universet da? Eller er det bare navnet på sangen, liksom? Det er kanskje en kris på teamen, men Jens? Litt en sånn kona til Mick heter plutselig Adrian, eller noe sånt da. Adrian! Jeg vet ikke hvorfor det låten heter den, men... Og det er jo funnelig nok. Altså, mitt sterkeste bond til Doom 16 er jo soundtracket. Jeg har jo ikke spilt gjennom spillet selv. Jeg har skjedd en del av det her. Ja, altså, det er to... Det her, der, ellers, men jeg har jo hørt på soundtracket helt siden det kom, liksom. Ja, men sånn, samme her, altså, det er to episoder i playthroughen vår som jeg ikke er med på, og så ellers så har det jo skjedd playthroughen. Mm. Men jeg har ikke spilt det selv, liksom. Men jeg har hørt mye på soundtracket. Mm. Scroller den fremdeles ikke? Jo da. Ja. Jeg elsker måten dudes sprenger. Ah, ja. Apropos det, liksom. Splat. Gjør det hele splat. Hodet slutter å eksistere, liksom. Og ja, han bare velta inn. Var det uvanlig å se at kroppen datt på bakken? Uten at den sprengtes? Ja, bare dødd vanlig. Ja, ikke sant? What? Kan han gjøre det i spillet her? No ordinary deaths, please. Det var det som sto liksom i design notes på spillet her. Ost til Doom er beste jobbmusikken. Jeg vet at det står for original soundtrack, men jeg liker å uttale ost. Sett på bufg. Sett på bufg og gønne på. På repeat og gønne på. Jeg setter på litt sånn heavy musikk av og til, men sånn generelt basis så kan jeg ikke lese sånn musikk på jobb. Mm. Det høres sinnssykt godt, spesielt nå har vi byttet av det gamle shit i Logitech-anlegget med en sånn faktisk lydplanke som ligger oppe her. Så nå høres musikken dritgodt gjennom hele. Åh, da må jeg sette på den der brojob-sangen. Ja, den har jeg kommet på hver gang som jeg bare springer bort og bytter. This is a thousand sound of a thousand clapping asses. Ja, bare sånn, jeg må gå og bytte sangen. Ja, det må du. Står med kunde og sånn, kanskje. Ups. Bare hold that thought, og bare spring det og bytte. Brojob, ja. Ja, brojob er så good. Det er good stuff. Tok fyra.
Yellow access unlocked. Kom her da. Halvparten av en spruta er utenfor, jo. Ja... Nei, Petter. Jeg har stoppet meg selv, altså. Det går fint. Ja. Ok. Åh, nå begynner jeg med jokene sin igjen. Join a sleep bro-over hos meg. Nå, nei. To bros som sleep over. Da sleep bro-over. Tynt. Han postet en meme om det tidligere, så det her er andre gangen jeg hører en joker, og det ble ikke bedre med årene, skal jeg si. Årevis med den joken, men da er rather death. Nei. Rasmus, da. Du kan ikke dø av en sånn klebb som det der. Hopp, sier vi! Oi! Hold da. Luft da. Kom av. Rett i øyet. Du spiller her, sånn at du blir uoversiktlig ganske fort, ass. Ja. Du ser så jævlig bra ut, du. Jeg kjenner aldri over det. Jeg kjente... Nå er jeg andre. Hva? What? What the hell? Du, altså, du er vinnlig i greia, hele spillet, de der. Mamma Kang Eternal, så er det. Ja, jeg gikk ned fra en 10 av 10 til en 9 av 10. Ja. Faktisk. Vegard stikker for å mekke middag, hva faen? Mat. Trenger du mat når du har Doom? Ja, han har nettopp tømt seg for mat, så må han fylle på igjen. Ah. Fuck, den ting, ja. Sånn funker. Spis litt heavy metal til frokost, ser vi. Oi. Jeg vil ha sånn vegg. Ja, du vil ha sånn vegg? Da tror jeg ikke Rikke kommer til å komme besøk ever again. Nei. Hvertfall ikke hvis den rører seg sånn litt. Sånn, en liten tentakel bare... Får vel alt mulig rart etter hvert, tenker jeg. Give me this! Nå har jeg sluttet å dra til dere der nå. Før så var jeg jo sånn... Få den tingen du har. Kanskje du roer seg ned litt fra meg nå. I oppfølgeren. Gått på anger management. Ja. Fysj, æsj. Er ikke en film med... anger management, ja. Ja. Jack Nicholson, Jack Nicholson og Sandler, ikke han? Nei, ja, Sandler. Det er ikke Sandler, kanskje. Det er en sånn der komiker-dude, men... Det er lenge siden det har skjedd, så jeg husker ikke. Jeg husker at det er Nicholson, hvertfall. Vent litt, men mindre det ikke er Nicholson, og det er noe, du vet litt. Jo, det er Nicholson, det er jeg ganske sikker på at det er. Coffee! Ja, det er Nicholson og Sandler. Det var Sandler, ok. Stemme, du river et øye på deg med. Ja, det er samme animasjon som 2016, eller er det nye? Mye likheter, vil jeg si. Det er litt kjedelig, ja. Nei, han har ikke gjort hva rivet øye animasjonen. Den er jo samme. Ja, ganske... Altså, samme, altså han river ut øyet. Men det var nye animasjoner. Ja, altså, det er jo ikke 100% det samme, men det er jo ja. Litt sånn samme bilen, da. Og den andre bare gikk gjennom motorsaga. Mm. Det var ikke problem der, så. I don't give a fuck. I don't give a fuck, I don't give a fuck. Oi, wow, boing. Hva er det sånn sprett, skal jeg si? Ja. Nei! Vi klarte den faen av. Nei, jeg står an å fighte hverandre nå. Ja, ja.
Ja, men det gjør de jo i originale Doom også. Da hadde jeg stått og skjedd på andre fiender fighter, liksom. Det cool. Ai, ai, ai. Men, ok, det finnes flere måter å rive ut øya på enn du skulle tro, tror jeg. Det går an å gjøre andre ting med det monsteret enn å rive ut øya på, da. Hvis de skulle lage en sånn glory kill, liksom. Det går an å komme på nye ting, det er det jeg tenker. Ja, jeg tror det var liksom det øyet så sentralt i det vesenet at det på en måte redla creativity damage. Det er en motorsag du kan jamme inn i. Det er... Så faen jeg. Men jeg er glad i øya da, for dere spider-duden der, det er jo å stikke en ting inn i øyet på den. Ja. Her ser du noe. Fikk jo nettopp en sånn attack som ble demonstrert mot dere dyrene der. Kanskje jeg flyttet mot dem? Ikke mot dem, tror jeg. Det var jo på den demo-videoen, så var det en sånn som er. Det var ikke dere coughing-blobbene. Don't dead, Rasmus. Jeg kan prøve. Don't die, dead. Jeg dro på deg han jo nå, det er fortsatt helse til deg, ikke? Her, ja. Hva skal du gjøre av noe? Slå av meg? Apparently. Jeg ble demonstrert en granatkast inn i en kakodemon. Så jeg fikk en granatkaster på LN nå. Skuldermontert. Weech! It's me, Tarzan. Ja, nei, Jorgen, du må ikke glemme at det er Doom vi spiller med. What the fuck? Moss. Ups. Hvor er møsse? Jeg trodde det stod mosse. You found moss. Stemme. Det. For den strekklyden. Ja. Det er så jævlig barnslig, egentlig. Jeg kunne lagt inn sånt. Nå vet jeg ikke hva jeg refererer til lenger. Dude, what? You're suffering? Ja. Jeg refererer til det hun frøkna sa, skulle du si, på en ATM-greier. Åja, ok. Jeg fikk ikke med meg hva hun sa. Jeg følger ikke med på sånt. You're suffering continues to spire, isn't it? Hva er det du sa? Mm-hmm. Ah, gotcha. Ja, det er jo å snakke om etter henne. Når hun begynte å prate, så fikk jeg ikke med meg det hun sa. Hvor lenge har vi tatt opp nå? 19. Du får det timeren igjen, tror jeg. Så jeg synes det er ganske mye mist av frames. Ouch! Dude, come on, man. En liten dyst. Den følelsen, altså. F! What did you do to my tentacle? No. Tentacle erotikon. Goodbye! Å nei, nå sender Agen Blacksprut. Nei, ja. No. Oh. No. Please, Daddy, no squid. Please, Daddy, no squid. Ja, og hvis jeg blir helvete og skal ta over jorda, så skal jeg lage en tentakelgrop overalt. Tentakelgrop var bare nasty ord. Veldig. Tentakelgrop.
Skal vi se et tentakelgrope? Nei, takk. Jeg har lyst. Skal du sånn, det alldeles ikke. Jeg vil ikke. Men jeg tror det navnet på episoden da, tentakelgrope, altså. Spørges. It has been decided. Ja. Kan bare notere det opp, så vi ikke glemmer. Hva gjør det? Hjelp. Hva? Citadel. I will. Where's the citadel? I don't know, but is it the citadel? Over yonder. Oh, it's 5 meters over there. Climb wall. Oop. Herald! Fuck, det skjer ting. Kanskje jeg skal bytte til den der, mens jeg har spredt vekk. Der, ja. Ja, ja. Episode. Ja, bra for en liten pause nå. Jeg tror spillet her blir ganske vanskelig. Det tror jeg. Det er litt sånn. Det vil gå så vanskelighetsgraden alltid. Neste sted. Jeg tror jeg har Petter sitt så langt unna hverandre nå. Petter hører ikke at jeg ofte har sagt eller spurt det samme som jeg. Ja, jeg hørte at du spurt om det, men jeg fikk ikke glemme svaret. Og så var det for kaotisk til at jeg spurte igjen. Så jeg svarte jo svaret, men jeg svarte ikke liksom hvor det var han på skalaen. Så jo, du sa nest vanskeligste. Ja, jeg sa. Det er jo sau. Ja, ja, ja. Jeg har lest Skjelpings Batman, jeg vet ikke hvorfor. Han har hengt seg opp i de to knappene dine. Du har ekstra buttons, Rasmus. Skjelpings. Skulle aldri ha sagt noe om de knappene. Yes, yes. Next episode. Skal jeg faen bare få brukt de knappene? Fan, den ene knappen den gjør jo ingenting enda, fordi jeg har ikke fått dash. Ah, dang it. Men en gang jeg får dashing her, så skal jeg tenke seg bare en knapp. 250 kroner rett i dass. Ja. 250 kroner, ubrukelig. Bare, mm. Kastet ruta. Merl. Åpent kjøpt da. Nei, det er ikke lenger. For korona stopper å begynne kriteringen, så er det ikke åpent kjøpt på ting lenger. Er det sant? Jep. Vi har sluttet om 50 dager kjøpt. Åh, det kan være korona på de to knappene mine. Ja. Ja. Mest sannsynligvis. Du kan ha sørlet korona på den, det kan ikke være noe. Spesifikt dine tar vi ikke imot. Forstår du.